15. og 16. juli på Ørlandet, så skal jeg holde en liten orientering. Da SPT tok på seg oppdraget å demontere og frakte ned avstandsmåleren fra Lærbølen, så var det ingen som visste omfanget av oppdraget. Vi tenkte oss først at det skulle brukes Sea King helikopter å ta ned delen med, men vi oppdaget ganske fort at det ble for store vekter, så den tanken forlot vi fort. Neste alternativ var da å forsøke å få opp en mobilkran, men det er en veiløs strekning der, og alternativet da måtte ha vært at vi skulle bygge vei opp. Fart i sakene ble det først da vi fikk kontakt med nordfjellske dragonregiment, og fikk dem på tanken med å kjøre opp en Leopard bergingsvogn. Etter en befaring der blant annet løytnant Årstad deltok, ble det bestemt at det skulle gjøres et forsøk den 15. og 16. juli, og så skulle vi ta uka til hjelp hvis det var behov for det. Det gikk i orden, og transporten kom utover fra Rindere den 15. og var her på Brekstad den 15. juli på ettermiddagen, som vi snart skal se opptaket. Opptakene er ikke redigert, så det er det rå opptaket vi får se, og de varer i mellom en halv time og tre kvarter. Det første det går ut på at vogna kommer på land på Brekstad ferjeleie og blir kjørt opp på toppen av Lærbølen. Neste dag ble da utstyret, altså avstandsmåleren, demontert og frakta ned til bilvei på Lærbølen. Og oppdraget var avslutta på ettermiddagen. Jaha.
må jo unna med en arme for å få det hyvende nå. Ja. Ja, da kommer du i hvert fall ikke ukontrollert syn. Ja. Nei, ja, den er, du vil hekke seg fast i bergen. Jeg synes at svartbiten gjør seg bedre på en sånn ting. Ja, sånn ting. Jaha. Ja, ja, ja. Nå er rektene. Er det Snorre? Snorre som planlagt? Ja, ja, ja. Vi kan jo si det. Da går jeg til planlagt. Thank you.
vi ta sånn sikring på det som ligger igjen nå? Trenger ikke så mange sjokker, for kjettingen der er kroka her med øya. Thank you.
takket løytnanten ut pipa si etter et meget bra og godt utført oppdrag. Det som skjer videre nå det at vi skal overta den videre transporten av delen, få dem inn på verksted og sandblås og rengjør og male opp, og med tida da, løpet av vinteren, sette hele det sammen igjen, monterer det på Ølstrått, der det skal stå. Jeg vil gjerne få lov til å nytte anledningen til å takke alle som har vært med på oppdraget så langt, og især til de karrene som tok veien fra Rindleire. Uten dem har vi nok måtte ha strevd vel og lenge og kostet for mye penger for å kunne få demontert avstandsmåleren og fraktet den ned til bilvei. Så de skal ha en hjertelig takk og velkommen tilbake, om ikke før, så i alle fall når avstandsmåleren på nytt er montert.